skal døse inn nå.
Salim lemah kemerle. Thank you.
Thank you.
Men en sån där var det agenda och det var bara att hämta mot den här tingen, sa hon det kvar. All right.
Da er det ute å seie på skitt i Amorgensbordet. Nå ligger det oppe litt rundt og hjemme om det. Amorjo, da er 10.000. Hva du sa? Han sveimer, han tok det. Ja, han tok det. Det er at bilen som har vært et perfekt par i en area.